Jeg var ikke eldre enn Kion da det skjedde. Den gangen jeg var leder av min løvegarde. Som ung løve ledet jeg garden, patrullerte støtt for meg selv. Jeg møtte en dag en løve som var mystisk, ja, ensam revell. Han sa han var klok, sterk og mektig, ønsket kongemakt kort fortalt. Med hjelp fra meg og mitt brød, kunne han og jeg styre alt. Ble fyret av hans ideer, selv om den mektigste løven var meg. Men den slue løven var troløs, sult og sleipen var på vei. Hvis jeg avlød uten et kniv, men jeg raste og fløy i flint. Mitt brød fikk den bort fort som fly. Jeg forventet å bli prist som en helt som stoppet en falske kujon. Men Mufasa lo, kalte meg skar. Etter det planla jeg min aksjon. Min andre plan endte suksessfullt, da jeg mot Mufasa vant. Ingen hadde den selendige Simba, selv med grunnen til min sorti.